Velkommen tilbake til Lars og Frode snakker om musikk. Mitt navn er Frode Fossvold Gjørum. Jeg har sett ca. 15 minutter utenfor Trondheim med en liten enebolig og ser ut på det som ikke lenger er sol, mens på skjermen min så sitter Lars Berg Holtan i et litt sånn rotete roterom der, hvis det går an å si, smør på flesk. På Sørlandet et sted, inni skogen, husker jeg, har aldri vært på besøk hos deg. Jeg har fått invitasjon flere ganger. Hvordan har du det? Jeg har det veldig fint, Frode. Takk for en fin intro. Og da kan man jo, de som går på, ha tatt sånn X-fill, tenke, hvis et roterom blir rydda, kan man da lenger kalle det roterommet? Oi, oi, oi. Vet ikke. Det liker jeg. Det der liker Ja, jeg sitter i en liten bygd som heter Marnardal, eller Øyslubbe heter bygda. Det ligger i dalen Marnardal, som ligger litt nord for Mandal, litt vest for Kristiansand. Så alle som forbi må komme innom, skal dere få kaffe og musikkpreik. Her skinner, ja, her skinner sola. Men har du hatt noen musikkopplevelser siden vi spilte inn podcast sist? Det begynner å bli lite stund siden sist nå. Det begynner å bli en liten stund, ja. Nei, jeg har ikke hatt en eneste musikalsk sånn i form av live musikk og sånt. Nå har det vært oppstart av skole for ungene, det er foreldremøter, håndballtreningene, alt. Nå kommer alt kom på en gang. Men, som jeg har begynt å nevne litt på de sommerspesialene våre, så jeg har jo fått meg bil med DAB-radio. Eller fått og fått, jeg har kjøpt. Velkommen til det nye årtusen, Lars. Tusen takk, så endelig, Frode, og alle dere der ute, så har jeg begynt å høre litt på radio, og der står den jo konsekvent på P13. Jeg minner om det, den står på P13. Jeg føler meg litt for gammel på noen av programmene, og så føler jeg meg veldig i målgruppa på veldig mange. Stjernepose, blant annet, og litt synd at jeg ikke kjører mer bil midt på dagen, da sitter jeg gjerne på et kontor da. Ja, vet du, kan jeg beskyte inn der? Altså, det synes jeg er så synd, fordi at noen av de beste programmene går liksom når man er på jobb. Og noen av oss har jobb der man ikke kan sitte og høre på radio. Vi jobber ikke i verksted eller ute i et sånt landskap der det er naturlig å ha på radioen i bakgrunnen. Det er helt rett, og det er jo en utfordring det, selvfølgelig. Altså, jeg kan godt sitte og høre på det på jobb jeg også, men ofte så hører jeg da bare på noe Tidal eller noe annet tjafs, at jeg bare har noe musikk stående på. Men uansett, så min musikalske opplevelse, det skal jeg si at en gang for mange år siden på Roskilde, så var jeg og så et band som het Yes, for jeg synes det bare var så innmari gøy navn. Kjente ikke til bandet. Det var nesten før internett. Det var jo tidlig 2000-tall. Du hadde vært på internett i mange år, Frode, men jeg visste ikke helt hva det var. Men nå har de plutselig da dukket opp igjen. Så på P13 så er det en låt nå, og nå ble det litt sånn, hva pokker heter låta igjen? For jeg sitter jo ikke og ser ned på hva de heter for noe, de sangene de holder på med. Så triver du med. Er det den som heter Burning da, tror du, som går og går og går på P13 nå? Og jeg blir så glad for en nydelig låt, så det er min musikalske opplevelse. Yes! Som har kommet tilbake igjen. Sist jeg hørte de var tidlig 2000-tall, så 25 år, eller 20 år etterpå, så er de tilbake igjen i min ørekanal. Det er liksom interessant. Jeg har jo tenkt å yes. Jeg har alltid tenkt at de var dansk, for det høres dansk ut. Du tenkte at de var danske? Men jeg har egentlig ikke tenkt det, men det høres litt sånn dansk ut. Kom så, fett mål, skal vi knepe. Jeg har ikke visst at de var tilbake, eller at de har vært borte en gang, for jeg bare så navnet deres i går. Så da må det være en forbindelse med en ny single. Men jeg har ikke kommet på at jeg har hørt den. Fordi du ser jo at du hører masse på P13. Jeg skulle gjerne hørt mye på P13, Men det blir mye P1 fordi at vi hører på lokalradioen om morgenen når den står på, bare for å få med seg nytt om trafikken, det som skjer. Og så er jeg jo på jobb. Der hører jeg ikke på radio. Og så når jeg kommer hjem, så er det ikke naturlig å høre på noe radio. Så det må noe innimellom i bilen, da. Der står P13 på. Så jeg har litt sånn... La oss ta to ting. Jeg har snakket før om radio, mitt problem med moderne radio i forhold til at det har jo alltid vært samme musikken som spilles om igjen og om igjen. Det vet jo vi. Altså, vi er jo vokst opp med det. Det er jo sånn at vi har sånn forhold til barndomslåter. Den eneste måten vi hørte ny musikk på var jo på radioen.
Så den forstår jeg. Men det er jo litt rart at man ikke kan variere mer enn man gjør. Altså at det er de samme greiene. Og jeg skal heller ikke begynne med noen sammenligning med musikken før og musikken nå. Det kan vi sikkert komme tilbake en gang. Men det er en fåfengt øvelse, og en øvelse jeg ikke har tenkt å begynne meg inn på, for det, det tror jeg ikke er fruktbart. Og det vil skinne et lys på meg da, som er ganske dårlig i forhold til gammel mann versus... du skjønner. Ja. Så det, men poenget mitt er at det er masse ny musikk som er kjempebra. Det snakker vi om hele tiden. Vi elsker ny musikk, men nå er popmusikken som kommer i dag er ganske flat og intetsigende. Det må jeg få lov til å si. Det er ikke noe sånn spennende som foregår. Det er ikke noe som er nesten utfordret på en sånn, hæ? Hva faen er de helt på med? Hva gjør de? Jeg får ikke noe sånn, det kunne jo vært mye rare greier før. Det er ikke tvil om det. Men det kunne i hvert fall provosere på et eller annet nivå. Nå føler jeg at det er ingenting som provoserer en gang. Det eneste som kanskje provoserer er at ja, nå var det kanskje litt mye bruk av vokoder eller noe sånn rare i rap og sånn. Og jeg vet ikke, det gjør jo alt, så det er jo ikke provoserende lenger. Mitt andre poeng var stjernepose, P13. Jeg sa dette før vi begynte å ta opp her nå. Jeg føler at det er et slags mentalt forbilde for podden her. Vi kan ikke spille musikken, vi har ikke de samme ressursene, det her er ikke heldagsjobben vår, men for meg er det ultimate radioprogram. De hører litt på den samme type musikk som vi gjør, så det er kanskje litt med det. Men de presenterer på en veldig fin måte, det er veldig gøy å høre på. Jeg vil bare hylle stjernepose på P13 her og nå. Jeg er veldig glad i det dere gjør, veldig glad i konseptet. Enig. Jeg legger meg på hyllesten, og så må jeg si, jeg var ute og kjørte her en kveld, for jeg kan jo ikke disse når programmet går og sånn, men da var det Fellbergs Loft, Thomas Fellberg, vi har snakket om han før, som Wii-vokalist og alt mulig. Det kunnskapsnivået da, til disse folka her, Toto og Fellberg og hele bøtteballetten, de kan jo fryktelig mye, de... Men når Fellberg hadde da Dr. Hook, jeg tror det var del 2 eller del 3 av Dr. Hook spesial, da begynner det å bli sært, og da var han inne på, ja, og da var det jo, alle husker vel den gangen han gikk i studio med Knut Reiersrud, og norske gitarvirtuosen, og så spilte han. Det er altså så fantastisk å høre på, og det ikke sant, og det detter ut, han ramler ut til hver side hele tiden, og så ramler han inn igjen, kommer han inn igjen, og så skal de spille den låta. Det er en fest og en glede å høre på gode programmer på radio. Og enn så lenge da, P13 er der jeg står. Og så får vi se da, når jeg bikker jeg over til P1 sammen med deg, Frode. Kanskje det er i det jeg blir opp med et par bursdager, så er jeg på P1 jeg også. Jeg vet ikke hvor frivillig det egentlig, men det har nå blitt sånn. Men jeg blir jo delvis gal, altså. Jeg blir det, fordi at jeg blir sånn... Er det Islands in the Stream igjen av når vi skal variere litt fra moderne popmusikk, så blir det liksom Barbra Streisand og Dolly Parton og Kenny Rogers. Ja. Kan vi være så snill alle sammen og slutte med sånne spellelister og bare sånt snevert katalog? Kan vi ikke bare sette på det du synes er gøy? Er ikke det bra? Det er jo der jeg elsker jo, husker du gode gamle Skau-brødrene? Ja, ja. De satt jo alltid på all musikken de bare likte selv. Hey, peng! Ja. Nydelig. Ja, det har vært fantastisk. Og sånn er det kanskje i noen program på P13, jeg vet ikke. Jo, det er det. Ja. Tift. Men de går ikke tidspunkt til å høre på radio. Og jeg går ikke til å høre på radioprogram som podcast, det gjør jeg ikke. Jeg selv mener NRK er veldig gjerne til at jeg skal gjøre det. Men kunnskapsnivået til enkelte på radioen, som du har nevnt nå, er jo veldig høyt, og vi kan jo ikke nærme oss det, så vi må jo komme bare anekdota. Det er jo stilen til podcasten her. Anekdota, hva tenker vi i vårt begrenset kompetansenivå? Nok om radio, kanskje? Jeg føler at vi har dekket det nå. Ja, hør mer på podcast, mindre på radio. Det var det som var konklusjonen. Ja, definitivt. Ja, men du, vi skal snakke om et tema i dag som liksom ble mye mer utfordrende enn jeg har tenkt, og det er jo sånn det pleier å være. Vi har jo egentlig, Lars, bestemt oss for at vi skulle ta en sånn bokstav igjen, altså artister, band på en bokstav. Så vi gikk for N for Nils. Det vi, i hvert fall jeg innså litt sånn fort og raskt, var at ja, men
det er ikke så mange artister på N jeg kjenner til, og de jeg kjenner til, de har jeg allerede snakket en del om. Og du hadde vel litt den samme følelsen. Du var jo veldig opptatt av Nickelback, at vi måtte snakke mer om det. Ja, for jeg så jo her, endelig skulle jeg kunne ha en sånn Nickelback-spesial. Men så fant jeg at, nei, jeg hadde jo pratet så mye om de i en foregående episode, at da tenkte jeg, ok, vi får gå på, er det noe annet graps? Det er jo noe sånn Nirvana-tjafs, og han Neil tjafset til Young. Mm. Men så tenkte jeg, vet du hva? Nei, jeg er enig. Det blir, dette har vi snakket kanskje vel mye om før. Ja. Så bokstaven N går ut i vår dekning, inntil videre i hvert fall. Men så kom jeg på at, ja, nå er det jo skolestart-tid, så da skal vi, kan vi jo snakke om musikk som minner oss om skolestart, om skolen, eller som litt utvidet, kanskje har noe med skole å gjøre i seg. Så det var litt sånn opp til oss selv da. Så er det jo sånn at livet tar oss. Podcasten her er litt forsenket utgangspunktet. Føler at jeg ikke har fått forberedt meg så godt som jeg kunne. Men i går kveld så satt jeg og hørte litt på, begynte å, liksom, begynte kvelden før egentlig. Så begynte jeg å tenke litt på musikk som ja, minner meg om skolen og skoletiden. Og det ble sånn en ganske sånn nostalgitripp for min del. Så hvordan har inngangen din vært? For det er det som er litt gøy, for her skal jo våre kjære lyttere få to forskjellige innganger. For jeg var litt sånn mer sånn, ikke, jeg var ikke nødvendigvis på sånn nostalgia helt tilbake igjen til barneskole eller noe sånt. Jeg bare tenkte, er det noen sanger i mitt musikalske univers som jeg beveger meg i, som typisk har betydd noe, eller som jeg har hørt på rundt skolestart, eller skoleavslutning, altså, eller er det noe som jeg forbinder med min skolehverdag? Ikke. Mm. Og ikke bare tilbake igjen i nostalgien, selv om jeg ser, og det ble jo selvfølgelig nostalgia, for det er lenge siden jeg har gått på skole, Frode, så det er jo på en måte, det ligger jo i sakens natur, det. Mm. Men litt mer sånn følelser rundt det med skole og skolestart, ikke helt ulikt deg altså, men sånn, så her har jeg rett og slett, og de handler nok litt om skole da, ja. De jeg har med. Så du har det som tema rett og slett? Et slags, siden du ga meg beskjed, hvis temaet blir skole, så valgte jeg å gå for det, ja. Jeg hadde problemet og begynte å søke på school på Spotify. Det var en øvelse som ikke fungerte så godt, så at jeg gikk bort fra det. Det her gidder jeg ikke å drive research på. Kona mi sier at du kan jo snakke om Van Halen, for eksempel Hot for Teacher. Ja, det kunne jeg snakke om. Det er jo tema av skole. Men jeg har snakket så mye om Van Halen, så at det fell på sin egen rimelighet, urimelighet, men det. Så det blir ikke det. Så min inngang blir egentlig litt sånn, egentlig min musikalske oppvåkning, som da skjedde mye på skolen, og et tidsrom der, som jeg bare ser nå, og ja, det var egentlig da det skjedde, ja. Så vi setter i gang, vi, Lars, og så ser vi hvor det her fører oss. Jeg tror ikke lista mi egentlig er helt sånn ferdig, sånn rekkemess, altså i listeforma er helt sånn satt opp rett vekta og sånne ting som vanlig, men vi får se. Og det må jo folk huske på her, det er jo ikke alltid den lista vi har er like sånn veloverveid akkurat hva som kommer når. Noen ganger så har vi en klar ener, andre ganger så er det bare en sånn heva ting som du bare må kaste ut i en randomisert rekkefølge, og så blir den ene en og den andre syv. Ja, sånn er det i dag. Sånn. Men går vi for 1-5, det bestemte oss for. Sånn, ja, jeg har en klar topp tre, eller klar i gåsetegn, men topp en er i hvert fall kjempeklar, og så har jeg to til som jeg har, og så har jeg en sånn liten gjeng av Los Boblerinos, der jeg kan dra ut et par stykker og lage en femmer. Ja, fint det. Ok, da kjører vi. Da er det jeg som bør, fordi ja. At jeg hadde egentlig tenkt det som slo meg litt, men det har jeg snakket om før, så vi gidder ikke å gjenta det, for da kan vi ta det til våre lyttere, gå tilbake og høre på en tidligere episode om at Lars hører på MC Hammer. Det var tilbake til sånne artister vi hadde tidlig forhold til. Mm. For det var jo typisk, da er vi tilbake på barneskole for meg. Det er liksom det første jeg kan huske sånn skolemessig, men så hopper vi nok da fram til ungdomsskole i stedet. Da har jeg flyttet, møtt nye mennesker, begynt å høre på 10 skudder, kjøpt meg CD-spiller, begynt å kjøpe CD-er,
Og så i 1994 der ute, og nå lærte Frode meg noe om dette rett før vi gikk på, så nå skal jeg brillere og late som det er mitt. Nei, jeg skal ikke, Frode, du skal få all kredit. Stiltskin, bandet Stiltskin, de viser seg at de var skotske, de kom med låta Inside, og den tror jeg veldig mange tenker, hæ, hva er det for noe? Levi's-reklame, eller Levi's-reklame på TV 94-95, 501. Keep it! Inside, ja, beklager syngingen der. Og så kunne Frode komme og si, og det tok du på med en gang, Frode, uten å være på internett. Da sa du bare, ja, han ja, han ble jo vokalist i Genesis rett etterpå han. Og det viste seg å stemme. Ja, imponert for selv, da. Ja. Men jeg husker jo da det, da 94 kan jeg ha gått i sånn 7-8. Klasse ish da, og vi satt da hjemme på gutterommet, og denne fyret vi oss litt opp på, både på søndag kvelden før vi skulle på skolen, eller på fredag kvelden når vi skulle på diskoteket, ikke sant? Så det har en sånn skoleverdi i det at den ble litt sånn alt oppslukende en liten periode. Nå kan jeg ikke huske om den perioden var en måned eller et halvt år eller en uke, men jeg husker bare at den var veldig, veldig høyt oppe på listene. Og selvfølgelig i skolegården og alle de tøffe gutta som hørte på litt rock, og dette er jo den post-grunge, post- eller rock, litt sånn, ja. Så vi som var litt tøffe og hørte på litt sånn rock, vi syntes den var litt stilig da, og så syntes sikkert de tøffeste gutta som var litt eldre enn oss, som fortsatt var på metallen, at vi var litt dølle som hørte på den låta, for den var litt for kommers, som selvfølgelig det at den ble spilt i en reklame kanskje var med på å understreke at det at den er kommers. Det er klart. Men det var altså en femmer på den lista mi. Jeg kjenner ikke så mye mer til bandet Stiltskin. Jeg kan ikke nevne en eneste annen låt, så jeg ble mektig imponert, Frode, over at du tok på deg P13-kompetansehatten og dro opp Genesis rette hatten da jeg nevnte Stiltskin. For min kompetanse stopper på Levi's-reklamen Inside 94. Ja, det nivået her jeg pleier å ligge på, ikke det, Lars? Eller hvordan må det? Jeg er usikker. Det var en fin liten mini-start, skal man kalle det. En mild start. Jeg vet ikke hvilken jeg skal plukke av her nå. Men la oss... Jeg tror det blir litt sånn sammensurring av forskjellige ting her. Så jeg tror vi må ta det litt sånn rett og slett kronologisk i forhold til litt sånn våkne til musikkopplegg. Så la oss gå tilbake til 1981. Da er jeg 7 år, så regner selv på hvor gammel jeg er. Da begynte jeg på barneskolen, og da, i den skolegården der handlet det om, da var det to ting folk likte, bortsett fra de eldste gutta og sånne tøffe gutta, de likte Frank Zappa. Det tar vi ikke med her. Jeg tror mange likte Frank Zappa bare for at det var kult å like Frank Zappa, jeg vet ikke hvor godt de likte den egentlig, men det var liksom... Når jeg kom inn på leirskole sånn senere, litt sånn senere, så sto jeg bestandig Frank Zappa skrevet på veggene og sånn. Jeg tenkte, herregud, det er mye tøffe folk som har vært. Så Frank Zappa var en sånn tøffing. Men det var enten, så var det ABBA som folk likte, som regel jentene da. Eller så var det Kiss. Og jeg likte jo ABBA best. Det var bare Kiss. Kiss hadde jeg ikke noe forhold til. Jeg visste knapt hva det var for noe. ABBA hadde fine melodier, så jeg plasserer ABBA versus Kiss på en sånn fin femteplass der. Kiss har vi jo snakket om i en liten rant her, Lars, som du hadde. Det datt vel ut noen ord av munnen min der, ja. Ja. Og som sagt, Kiss var liksom det de tøffe gutta hørte på. Det var jo noe, de var jo litt sånn småskummel med de maskene sine, og for meg så var det liksom, nei, det her... Her er en lille, empatiske, stille, følsomme Frode. Han kan ikke forholde seg til greien her. Han vil ha noe melodiøst og fint. Svensk, det er koselig. Og det her kjenner jeg til. Så i den leiren der så sto jeg trygt plassert på ABBA-siden. Jeg vet ikke hvor mye jeg snakker om det. For når du er 7 år, så er du ikke så bevisst det her med musikk og hva det egentlig betyr. Vil jeg komme tilbake da. Så la oss starte der. 5. ABBA versus Kiss, det er musikken jeg forbinder med skolestart, bokstavlig talt skolestart, 1. klassen.
Det er imponerende god husk. Jeg kan ikke huske skolestart, jeg altså, i 7. klasse, nei, 1. klasse, tilbake 7 år. Jeg har ikke sjans. Nei. Nei. Ikke helt tatt. Husker ingenting rundt det. Husker ikke at du begynte på skolen en gang. Nei. Det er helt borte. Kanskje helt du aldri borte. Begynte på skolen? Nei. Kanskje bedre eller, er plassert der? Det er den ølbryggingen. That's what alcohol does to you. Ja. Nei, jeg vet ikke, men jeg, altså, det er helt spesielt. Jeg kan virkelig ikke... Jeg har ikke noen... Hadde jeg ikke hatt det bildet hjemme, sånn første skole da, vet du? Ja, ja. Alle sitter med sånn der... kan ikke huske lærerne, kan ikke huske folk... Ingenting. Du vet hvor du gikk på skole? Det vet jeg. Da gikk jeg på Store Bergen skole i Sandefjord, før jeg da i 5. klasse flyttet over til Vesterøy skole, som på en måte er hjertebarnet, da, for da flyttet vi hjem til huset. Min farfar bygde når pappa var 5 år gammel. Og der bor mine foreldre ennå. Ja, nei, ja, det har jeg ganske gode bilder på. Så. Jeg har også gode bilder på hva som foregikk i den skolegården der. Det var jo en sånn liksom gammeldags skolegård og skolebygning. Det heter for Vi skole, eller Vie da. V-I-E. Men det heter for Vi skole. Og gul bygning, høyt under taket, 2 etasjer. Ganske stor skolegård. Sånne lysgraver foran vinduene i, nei, det var jo 3 etasjer med kjeller. Jeg husker veldig godt at det var lemmenår, enten det var sikkert første eller andre året. Det var fullt av lemmen som sprang inn i skolegården der. Så da var våres oppgave, følte vi selv, det var å fange dem og drepe dem. Trampe på dem. Når jeg gikk i 1. klasse, så var lemmen noe du hadde hørt om fantes på fjellet. Ja, men det kom rett fra fjellet som ikke var så langt unna, så ja, stemmer det. Ja, og bare som jeg har sagt, jeg husker skole, jeg husker klasserommet, skolen var 2 bygg, jeg husker hvilke bygg jeg var i, men det er liksom en sånn saus av sammensurium, min første skole da, null sjans, og så husker jeg litt sånn fra 1. til 5. klasse, så jeg husker det, men jeg husker masse der ute, men, og det er ikke fordi jeg blir fortrengende, for jeg hadde en fortreffelig tid på Storebergen skole altså, bare som det er sagt. Det er bare rett og slett selektiv hukommelse, her er ikke nødvendig å fylle opp oppi her, så detter ut altså. Ok, la oss ta din nummer 4 da. Ja, du, og nå skal vi få 2-2 for prisen av 1, som jeg alltid har sagt, det er bra tilbud det. Du skjønner det, Frode. På sånn midt 90, tidlig 90, så så vi jo litt på sånn film. Vi har vært inne på det før. Enten hadde du en VHS-spiller hjemme, eller så kunne du gå på den VHS-butikken og leie med deg. Jeg måtte leie med. Vi hadde ikke hjemme hos meg, hadde vi ikke VHS. Eller video, da, som vi kan kalle det. Noen kamerater hadde, men vi så på film, og dette, både den her og det neste er filmrelatert musikk. Oh. Men her får vi 2 sanger for prisen av 1, som jeg sa, for nå skal vi inn på, vi kan enten begynne med den seriøse, vi gjør det. Det er jo da selvfølgelig Dire Straits, og med selvfølgelig så vet jo alle hvem Dire Straits er, håper jeg. Og så har vi jo da Money for Nothing, som er en fantastisk, fantastisk låt. Elsker jo låta. Det går ikke an å ikke elske Money for Nothing, tror jeg. Den er jo kommet da ut i 85. Mm. Ikke sant? Jeg oppdaget ikke den i 85, bare som jeg har sagt, fordi at Money for Nothing låta er jo helt fantastisk. Brothers in Arms albumet har jeg, det er en av de Dire Straits albumene jeg har på CD. Fantastisk fint album, liker det. Kanskje ikke noe sånn, jeg er ikke noe sånn fan, hadde ikke giddet å betalt 1500 spent for å gått og sett på konsert med de, hvis du skjønner, men jeg synes det er veldig trivelig musikk å sette på. Så kommer det filmdelen av det. Vi husker vel alle Weird Al Yankovic, alle vi som har vokst opp i hvert fall før, husker han. Og han ga jo ut en parodi på Money for Nothing, ja. I forbindelse med filmen UHF, eller på norsk, Lufta er for alle. Oh, ja. Den er altså så fantastisk.
fantastisk morsom, synes jeg. Den har jeg på DVD, stående i DVD-hylla. Mm. Det jo crazy humor på sitt, ja, som Weird Al Yankovic gjør, men han ga jo da ut Money for Nothing. Eller Yankovic, som han sier i USA. Å ja, jeg sier Witch, selvfølgelig, ja, men... fordi at de... Han fra Balkan, det vet alle, og da sier tsk, lyd på slutten. Helt riktig. Ja. Helt enig. Det er korrekt. og han ga jo ut denne, da, en parodi på Money for Nothing i den filmen UHF, som vi digget filmen, vi digget Weird Al, og samtidig så begynte, altså så den der ironiske tilnærmingen til det, gjennom å digge denne crazy komediefilm-tingen, samtidig som jo selve låta fra Dire Straits er kanonlåt. Og da husker jeg vi satt hjemme inne på rommet til Even, han hadde kjøpt seg litt sånn flott anlegg, han. I dag hadde vi jo ledd av det, men den gang veldig flott, med sånne løse høytalere og strekt ledning og fikk stereolyd og sånn. Og da satt vi og hørte på Dire Straits-låta da, og lagde et slags sånn band. Hvis du skjønner, en satt og tromma lufttrommer, og en spilte luftgitar, og det var... Og da var vi så jæklig tøffe skoleungdom der. Type sent barneskole, tidlig ungdomsskole, ville jeg tenkt. Og den også var i samme kategori som Stilskin. Det var noe vi satt og kunne fyre oss litt opp, eller få ut noe gledeshyl gjennom å høre på dette. Og josse oss opp som det var sånn helt direkte på skolen, eller om det var tidsånden. Det er nostalgiagryta her, Frode, som vi har snakket om. Men vi kjører Dire Straits skråstrek Weird Al med Money for Nothing. Det er gøy, da. Kjempegøy. Jeg synes det er gøy, ja. Jeg husker jo veldig godt at han ble satt på i noen sammenhenger, i hvert fall på ungdomsskolen. At det var veldig gøy med sånn polka-versjoner av ene og det andre, og det var mye sånn, det var mer humorplata før, har jeg inntrykk av. Det er ikke så mye av det lenger. Nei, det er det ikke det. Det var 80-tals-greier mer, og sikkert 70-tals, sikkert, men jeg lurer på hvorfor det er sånn. Men jeg lurer jo på om, fordi at for eksempel i USA så var det mer sånn stand-up og plate og sånn på 70-80-tallet. Altså at det var mer vanlig at humorister ga ut plate. Og siden han var musikalsk, så kunne han, så var en del greier, så hadde vi i Norge, hadde vi Prima Vera og ja, og den type ting da. Men ja, det er gøy. Og apropos Dire Straits, jeg jo veldig glad i Dire Straits. For meg er jo, ja, Brothers in Arms var jo mitt første møte med Dire Straits, så sagt, som det har vært for mange, siden det var en kjempestor suksess. Money for Nothing konkurrerte jo med Take On Me med, på MTV Music Awards. Husker jeg liksom heia liksom ekstra på AHA da, selv om jeg likte Dire Straits også. Ja. Det var AHA som vann for beste musikkvideo, husker jeg. Det var stor greie. Men jeg... I senere år da, sånn på 90-tallet, så kjøpte jeg jo litt sånn de første platene til Dire Straits, og det er jo, altså jeg må jo få lov til å si at det anbefaler jeg, altså, hvis du ikke har hørt sånn gammel Dire Straits, for, ja, det er koselig, men det er så utrolig deilig driv i den musikken deres. Det er liksom neppeart med sånt, men hvis du tenker Sultans of Swing da, som er jo den største hiten deres pre Money for Nothing på en måte, det er jo for det første en veldig, veldig god låt, selv om den er ihjelspilt. Men der hører du det drivet de har. Og det er noe, de er unik på mange vis. De var jo allerede i 1977-78 et gammelmannsband. I forhold til at da var jo punken. Altså, det var helt utrolig at de fikk suksess. Det var jo motpolen til Sex Pistols, ikke sant? Noe helt annet. Men likevel funket det. Men det var sikkert for at de var litt sånn, det var ikke så... Det var litt progga, men ikke for mye progga, for folk var litt lei av progrocken på sluttet av 70-tallet der. Så min teori er at det var en slags inngang der for dem som var litt lei av progg, men som ikke var helt på punk-kjøret. Så det du sier er at Dire Straits, de, når de debuterte, da, så debuterte de rett som gammelmanns. Ja. De følte seg litt sånn unge og virile, men de var rett inn i gammelmanns. Se på han. Ja, jeg er helt enig. Og Mark Knopfler, han har jo aldri sett ut som at han var noen en eldre mann. Og hva var han? Jo, han var en lærer som gikk i korfløyel, som spilte gitar på si. Så han ble sånn, nei, det ble band da, i stedet for læreryrket. Jeg skal ikke kaste meg inn i sånne diskusjoner om beste gitarister, for det har jeg virkelig ingen kompetanse på. Men i
kategorien gitarlyd jeg kan sitte og høre mye på, så kommer Mark Knopfler høyt, høyt, høyt på den lista. Det er rein fløyel som kommer ut av de fingrene der, altså. Gitartone fra himmelen, altså. Ja. Det var det, sånn, han og David Gilmour, tror jeg, føler seg, har de litt sånn samme inngangen til hvordan lager gitarlyd. Helt fantastisk. Uten at jeg skal sammenligne dem på noe annet nivå. Ja, det var fint. Og så synes jeg det var en god segway, Lars, til der jeg kanskje skal gå inn nå, da. For at jeg har jo snakket før om aha. Så, aha for meg minner om skole. Men det var en veldig stor del av episoden der vi snakket om musikken som formet oss. Sånn den tidlige første musikken. Så at det jeg har nevnt aha. Aha er det egentlig skulle vært nummer en her, men de er ikke med. Men sånn aha oppdaget jeg jo i 1985. Men det jeg ser da, i 1984 så var det et eller annet som skjedde med bare åpne vannflasker, Lars, det går fint det. Her, ja. Det er kaffe. Og det er kaffe, oi. Nå fikk jeg lyst på å gå mer kaffe. I 1984 så var jeg 10 år, og det jeg ser, at da skjedde ting med unge Frode. Jeg har nevnt så vidt før at jeg husker jeg satt rundt kjøkkenbordet med søsteren min og mora mi og hadde en teoriserte over at året 1983 var et bedre popår, eller musikkår, enn 1984. Allerede da begynte jeg, Lars. Og det synes jeg faktisk er morsomt. Det er veldig morsomt. Så se for deg, den lille karen der sitter på kjøkkenbordet der. Ja, jeg synes kanskje at 1983 var et bedre år enn 1984. Og min teori er da at det her var sånn på slutten av 1984. For da, det året der, så har jeg på en måte oppdaget hva musikk er for noe, og hva det betyr, og hva det gjør med meg. Sånn følelsesmessig, at det kan forandre på ting. Og er liksom grunnen til at jeg nå har sett her 38 år senere, jo, 38 år senere, ja, og snakke om musikk sammen med deg, Lars. Jeg tror det skjedde noe da. Og hva som skjedde i 1984? Ja, det var flere ting som skjedde, men musikk ble spilt en del i kassett, på kassett, i kassettform i klasserommet i friminutter. Hvis vi ikke var ut og leka, så var det kanskje noe, eller kanskje det var noen pause eller noe sånt, så ble det satt på musikk, for det sto en kassettspiller på siden der. Og det jeg husker veldig godt, som var veldig stort i 1984, var to ting, først og fremst. Det var Bruce Springsteen med Born in the USA. Det var også en så stor plate. Vi alle elsket Bruce Springsteen, Born in the USA, og spesielt Born in the USA låta så søkt. Men den det albumet der har jo så mye gull på seg. Du har jo for eksempel Cover Me, som jeg hørte på i går. Jeg tenkte, oi, det her er en så utrolig fengende låt, bra laget, og den setter seg fast i huet. Men du har jo liksom I'm on Fire, du har No Surrender, fantastisk låt, du har I'm Going Down, du har Glory Days, du har Dancing in the Dark. Det er jo ikke regnet som hans beste album, men det jogger oppi der. Og så var det jo det albumet han virkelig slo gjennom med, og han ble et verdens fenomen, og han var overalt. Og han var både tøff, han var kul, han sang tøft, det var melodisk, han hadde alt, The Boss. Jeg har aldri vært noen stor fan av Bruce Springsteen senere, det er litt rart egentlig. Jeg har kjøpt mye av musikken og synes jo alltid det er bra på en måte, men han er en person og en artist som vi kan snakke om senere en gang. Artister jeg gjerne skulle vært større fan av. Han er inne i den bølgen der. Den andre artisten som jeg husker veldig godt, og jeg får sånne, jeg får veldig sånn nostalgifølelse når jeg hører på Born in the USA da, plata, og de låtene derifra. For det bringer meg rett tilbake til det klasserommet, og liksom den fri rommet der til å høre på musikk. Det andre er Bryan Adams med Reckless. Ja. Og du kan si mye om Bryan Adams, og det han gjorde i etterkant, med alle de svulstige balladene sine, og i det hele tatt, og at han kanskje etter hvert ble en bedre fotograf enn artist på mange vis, men i 1984, folkens,
så var han noe av det kuleste og største som var på kloden, og Reckless-plata fra 1984, det er et mesterverk, det vil jeg si. Hørte på det i går igjen. Det låtene er holdt så høyt nivå i pop-rock-sjangeren. Det er så fritt, og sånn akkurat passer rått, uten at det liksom, at det liksom trigger noe, at bestemor blir sur av det. Men det var liksom, han hadde en raspen, ikke sant? Han hadde, og det føltes ut som om han bare hadde stått et stort rom og spilt inn musikken i lag. Stå og kauka litt. Oi! Den live-følelsen i musikken. Litt sånn som Bruce Springsteen hadde. Det er litt sånn samme greia, egentlig. Det er litt sånn samme. Og så har du en litt sånn melankoli i låtene. Samme har jo Bruce Springsteen. Det er noen melankoli. Og jeg lurer på om akkurat det her har formet mitt, altså min inngang til musikk litt, og hvordan pop rock skal høres ut. Du har den melankolien i seg, det som trigger da. Reckless, du har jo de klassiske Summer of 69 og Heaven og sånne ting, men det, du har jo Run to You, og det er masse fint der. I'm gonna run to you. Det er fint. Og det gir meg ordentlig nostalgi da. Og det minner meg veldig om skolen, for vi slåss jo litt om hvem som får satt på det her låtene fortest mulig. Det handler mye om musikk faktisk i det klasserommet når jeg tenker på det nå, og det er jo litt sånn fint å tenke på. Musikk var en samlingspunkt i en klasse som ellers var ganske urolig, vil jeg påstå. For her må jo lytterne, de har kanskje skjønt alt. Du, Frode, var jo veldig tidlig på det å ha et forhold til musikk, ikke sant? Når du snakker om 84-85, du var ikke gamle knerken. Jeg begynte jo ikke å ha egentlig et veldig bevisst forhold til musikk før jeg var 12-13, kanskje 14 år, ikke sant? Så jeg har jo mistet noen år på starten, kanskje 15 år før jeg virkelig begynte, så det er jo derfor også det er vanskelig for meg å snakke om barneskolemusikk, for da var det bare 10 skudde, hvis du skjønner. Du var jo, jeg ser for meg deg sitte der og føre en dyp samtale om musikkhøsten 84. Det er helt nydelig. Det er et fint bilde. Du kjører jo linken til noe. Ja, helt lik. Men du drar jo opp et par ting der, for jeg er helt enig, Bruce Springsteen. Hvis vi skal ha episoden artister jeg ufattelig gjerne skulle ønske jeg kunne kalt meg blodfan av, men som jeg ikke er det, rett og slett fordi jeg aldri har helt kommet meg inn i universet, Bruce Springsteen altså, det er jo helt fabelaktig. Bryan Adams kommer jo inn, jeg mer inn på den sviske Bryan Adams på midt 90-tallet der, som kanskje ikke var så tøff mer, da var han mer bikket over og blitt en slags sånn Rod Stewart av vår tid, på en måte. Men det er jo den Summer of 69, og det, alle har vel mishørt den åpningslinja der, men det var faktisk, jeg var ganske gammel før jeg skjønte at det ikke var Sex Dream, men at det var Six String han synger. Jeg trodde ærlig talt at han sang om sin våte drøm på sommeren 69 når han var ung, eller noe sånt nå. Så det hadde noe med tallet 69 å gjøre. At du lærte noe om hva tallet 69 betydde også. Hadde noe sammenheng der? Jeg koblet det, ja, at det var 69, sommeren 69, ja, seksuelle 69, og sexdrøm i I Got My First Real Sex Dream, tenkte jeg han sang da. Som sikkert veldig mange andre har gjort. Det kan jo godt hende at det er noe skjulte budskap der også. Altså, den six-stringen hans, hva er det egentlig? Hva er han sperte på, egentlig? Han og guttene som sto i garasjen der og drømte om å ha band, var egentlig en liten sånn ronkering de skulle på med, vet ikke, hvem vet? Sugering. Uff, har vi blitt en sånn podcast? Jeg bare følger opp dine gamle takter, jeg. Jeg hopper da rett inn på film, ikke seksuell film, men på komedie, 1995, Friday, klassisk Lars Berg Holtan, midt 90s. Vi så på filmet fra The Hood, av ymse kvalitet må sies, men det var kult, vi hørte mye på hiphop, vi spilte basketball på ettermiddagene utenfor skolen vår, der hadde noen bygd en basketballbane. Og da skal vi nå inn på filmen Friday. Jeg kan ikke huske at jeg synes at filmen i seg selv er så fryktelig god. Klassisk sånn marihuana dealer komedie med melodrama, død bestemor, alle unnskyld dere der som lagde de filmene, men alle
spinner over et sånn nøyaktig. Det er som musikklista på P1. Det er nøyaktig likt, hvis du skjønner. Det er bare variasjoner over et tema. Det tror jeg du ikke vil si unnskyld for. Nei. Det er men, sannhet. I filmen Friday så er det jo faktisk ingen ringere som har skrivet den enn Ice Cube, og han spiller jo også en rolle, og Ice Cube, for de som ikke kjenner det, er jo en passekjent amerikansk rapper. Og Isbit. Og Isbit. Han fikk jo da sin gode gamle venn Dr. Dre, som for mange ikke trenger en nærmere introduksjon, men for noen kanskje det holder å si at han er nok kanskje sammen med Jay-Z, men han er nok enda større enn Jay-Z. Han er verdens største hiphop-hode ever. Han, det er sånn multimilliardær konsernaktig. Dr. Dre er alle veier. De to var jo sammen med noen andre en del av NWA da, Niggas With Attitude, på 80-tallet, og startet hele hiphop-bølja der, Straight Outta Compton, det var jo film for et par år siden som kom, og så videre, og så videre. Lang historie kort, Dr. Dre sin låt til denne filmen Friday heter jo Keep Their Heads Ringing. Startet med en sånn, det er vel utdrag fra filmen, Thank God It's Friday. Ja, og her er vi da inne i Lars Berg Holtan med venner, sin type 8.-9. klasse, ungdomsskole, tøffe seg litt, spille basketball. Vi hadde en kamerat som heter Fredrik, som var litt eldre, han hadde fått lappen, han hadde kjøpt en golf, investert mer i lydanlegget i golfen enn i selve golfen. Han rygget jo inn til basketbanen, vi satt på denne hiphopen, tøffet oss litt, jenten gikk forbi, sjekk, vi spiller basketball og hører på hiphop, vi er gangsters from the hood. Som er ganske patetisk når det er en hvit, pinglet 15-åring som aldri har sett en pistol i hele ditt liv. Og hasj er noe du har hørt om på nyhetene, og aldri sett. Så er det litt patetisk. Men vi tenkte vi var så tøffe. Og det var så, det var i forbindelse med, og det var skoleferier, det var etter skoletid. Vi holdt på med dette greiene her, så det er en sånn veldig, det var et par år der. Som vi var veldig, veldig på det, og jeg elsker jo fortsatt hiphop da, men det var West Coast hiphopen primært da, denne Dre og Cube og Snoop Dogg og alle de, men da har vi altså Keep Their Heads Ringing med Dr. Dre, som er en fantastisk god låt, fra en film som jeg ikke tør å mene noe annet om, enn at vi sier Ternekast 3, fordi jeg ikke husker noe annet, for alle var stort sett det, men de var med på å, det er en del av min ungdomskultur, å høre og se på dette universet, og det sklidde oss inn på skolen, der vi kjøpte oss litt sånne basketsko som vi gikk med i det daglige, sant? Tøffet oss litt, noen Nike, du kunne pumpe, noen Reebok pump, og det var faen vi så ut, altså. Det er gøy, men det er gøy. Litt baggy, trodde jeg var kul. Jeg var jo sikkert ikke kul i det hele tatt, men jeg tenkte jeg var kul med en basketball og en hiphop fra The Gangsta fra The Hood. Da var jeg holdt an. Prøver å se på meg denne bildet her. Ja, det er vakkert. Det går ut. Jeg har ikke forhold til det her sånn sett for min del, så det kan jeg ikke uttale meg om. Men du minner meg om at vi på ungdomsskolen hadde en periode der vi hørte på Run DMC. Stemmer. Litt senere Run DMC da. Og der vi testet høytalerne ordentlig i det klasserommet i 7. og 8. klassen der. Det var veldig tøft, ass. Da jeg ordentlig skjønt hva hiphop egentlig er for noe, og hva for noe. Run DMC er litt annen retning enn NWA-gjengen, som er med gangster-rappen. Run DMC var jo litt mer snill, sånn sett. Men han var jo veldig kul og tøff for det. Og de var jo starten. Ja, men de var jo starten, og den der stilen de hadde, som for så vidt også tidlig Beastie Boys og sånt, og litt sånn enkel trommemaskin, fengende med kul, ikke sånn hard rapping oppå, men mer rapping oppå, og Run DMC, jeg satt faktisk og hørte på de her om tagen, med It's Like That og hele opplegget, det er fett altså, det er det. Det er East Coast, ikke sant? Ja. Og så kom gangsterene fra West Coasten, de kjørte på. Jeg skal ikke late som at jeg har noen god innsikt i hiphop, men
det noe av det her, spesielt det hiphopen på 90-tallet der, det får jeg ordentlig fot av. Har litt problem, større problem med det som jeg kalles hiphop i dag, mye av det, men men det, den der ektheten som de holdt på med på den tiden der, det får jeg ordentlig sånn, ble varm i hjertet av, og Public Enemy for eksempel hørte jeg masse på 90-tallet der. Og bare, la oss bare si det, vi er helt enige, når det kommer til hiphop, da er jeg gretten gammel gubbe, da er det 90-tallet var best, en liten, litt ut på 2000 nå, men det i dag med autotune og drit og møkk, og bare noe sånn der, det er ikke noe trøkk. Nei. Det er akkurat som rock, du må ha noe trøkk der for at det skal fenge meg, og det hadde de, den der litt harde biten de kjørte på 90-tallet, den elsker jeg. Tommy T, i Norge da, vår norske Dr. Drake, for å si det sånn, han fortsetter å forstå at du må ha en fet beat i bånd, så all ære til han. Jeg tror jo det er en del hiphop i dag som har denne greia der, men det er ikke det vi blir utsatt for, vi som ikke er sånn veldig inni det. Det er litt sånn som rock da. Folk sier at Foo Fighters er, ja, det er god rock i dag. Ingen kan si noe på at det er dårlig, men Foo Fighters, det er ganske mye mer nedi, altså det er enormt mye mer enn Foo Fighters, hvis du skal begynne å snakke med gitarbasert musikk. Nå kommer jeg til helt fullstendig side note, som kanskje kunne ha vært slags ukas tips, men jeg har ikke nok, hørt nok på det ennå til at det kan bli et ukas tips. Men så la oss kalle det et frampek til et mulig ukas tips, eller en inspirasjon til det å gå og sjekke ut. Engelsk duo som heter Bob Villen. Altså ikke Bob Dylan, men Bob Dylan. Ok. De bedriver noe som er i skjæringspunktet mellom hiphop, kanskje trip-hop, jeg vet ikke, og hardcore, punk. Så det er liksom litt gitarer, litt og rap da, men som er rett på gulvet, arbeiderklassen i England. Sånn type musikk som jeg kanskje før ikke helt ville ha blitt med på. Men, og det har jeg fått anbefalt via at jeg begynte å høre på et band som heter Hi-Viz, som helt på å kjenne ut på platen nå, som jeg liker veldig godt. Som er litt, det er mer sånn New Wave-aktig rock, 90-tals alternativ rock, engelsk rock. Men i en sammensurium med det her da, Bob Villen, veldig kult. Han har vel gitt ut platen i år som det er bare å sette ned og høre på. Veldig rock. Nå gikk jeg rett inn på min strømmetjeneste og søkte opp Bob Villen og la den til artister, sånn at nå ligger den på toppen av lista der, sånn at jeg kan høre på den rett på dette. Du trenger ikke å si mer enn det du sa nå, Frode, for å selge det inn til meg, så jeg gleder meg at ukas tips kommer, da skal jeg lære mer om det, men da har jeg sikkert hørt det ihjel. Ja, det spørs, nå har jeg på en måte kommet med ukas tips, så vent da, nå kjører vi den her. Ukas tips. Da har jeg snakket om ukas tips, som var Bob Dylan, men også gjerne Hi-Viz, men det kan hende at det blir en egen episode på et eller annet tidspunkt, eller så egen spalte. Ok, tilbake til lista våres, musikk som minner oss om skolestart, skole generelt. Jeg går jo kronologisk her nå, jeg lurer på, jeg er nødt til å jukse litt underveis her, hvis vi skal klare å liste opp fem og sånn. Men det jeg også kom på var jo at vi hørte litt senere, 1986, da kom jo Eurythmics med Revenge-plata si. Det husker jeg veldig godt, som en veldig viktig plate, og som jeg var så heldig at jeg fikk kopiert fra en eller annen klassen på kassett. Det er jo sånn vi drev på meg på 80-tallet. Vi hadde dobbeldekker, kopierte over og delte musikken på en god måte. Og den begynte jo med Missionary Man. Don't mess with a missionary man. Og så kom Thorn in my side, som var en sånn veldig snill og glad poplåt. Og jeg hørte litt på den i går. Det står seg veldig godt. Altså, Eurythmics på 80-tallet, det var egentlig særdeles god musikk, det. Det er Annie Lennox, den stemmen hennes. Utrolig egenartet, sterk. Og de har gjort veldig inntrykk på meg som sånn 10-12-åring, da. Og hør den der litt sånn autoritære, men milde og empatiske stemme til Annie Lennox. Så det var sånn altoppslukende i en periode der i 1986. Jeg hørte masse på det.
Og jeg gikk nå over underveis der, og det er mye musikk der som jeg har glemt, som jeg ikke har hørt på, ja, de årene da. 36 år. Som, ja, det her står seg godt også. God popmusikk. Og det regnes jo ikke som den beste plattdamers i det hele tatt. Det er jo det som kommer før, som liksom er deres aller beste. Sweet Dreams, ikke sant? 1983. Den plata der er jo liksom det største. Jeg har hørt veldig lite på Eurythmics utenom det her mest opplagte. Og så synes jeg jo Annie Lennox har vært drygende kjedelig på 90-tallet, selv om det var, var fint og alt mulig sånt. Det var bare, da har jeg nok vokst ifra den voksenpop-greia litt rann, så at, men det tror jeg nok egentlig står så bra det også. Sånn, egentlig. Og så den andre biten av det var, ok, Eurythmics, popmusikk og sånn, men de tøffeste gutta i klassen min på barneskolen, hva hørte de på? For da har vi gått videre fra Kiss. Det var Wasp. Det var gode, gamle Wasp. Wasp, ja. Det var også så, det var jævelmusikk, vet du. Ja. Så godt som. De åt jo rått kjøtt, og det var jo vilddyr, ikke sant? Det var Fuck Like a Beast, og det var jo veldig skremmende greier. Det var jo over the top. Så sagt, bare alt visfass, og bare på bildet. Gimmick. Men jeg husker at jeg fikk låne The Last Command fra 1985 av Rolf Petter, som var den tøffeste og skummeleste gutten i klassen min. Hei til deg. Og det var en litt sånn, jeg følte at jeg var veldig forsiktig, så jeg ikke ødela en kassetten, så at den fikk den tilbake i perfekt stand. Men det var jo sånn Wild Child og sånn på den plata der da. Jeg ble jo litt sånn ordentlig fan der og da, men det var liksom skulle nok tøff meg mest. Men Wasp var når jeg kom inn i liksom i 6-7 år senere, når de ga ut The Crimson Idol, som jeg elsket, og som jeg tror jeg har snakket om før. Det er en fantastisk plate, enorm stor sound, alt mulig. Så det var kanskje mitt første møte med ting som var litt hardere, da det begynte å dra seg til. Og da må jeg bare, nei, vi tar det etterpå. For at jeg kom nok inn, ikke inn helt inn i det harde med en gang, for å si sånn. Så da skal du få lov til å ta din nummer to her. Hvis ikke du har noen kommentarer. Jo, par kommentarer. Eurythmics har jeg aldri klart å komme meg inn i, og Sweet Dreams låta er nok en av de låtene som jeg vurdere å skru av radioen hvis kommer på, for den er så absolutt 100% jævlspilt, og på grunn av at det er nesten alt jeg har hørt av de, så har jeg ikke kommet meg bak den, ikke sant? Der har, de har en så stor hit som har blitt så ødelagt at det har ødelagt mitt forhold til hele bandet, beklageligvis. Det er litt trist. Wasp. Ja, det er litt trist. Det er nok noe gull bak der som jeg burde kommet meg inn på, altså. Men Wasp, Frode, det er litt gøy, for det var ikke noe jeg hadde hørt om egentlig. Det er sånn musikk, det er en del av det musikalske universet jeg har glidd litt forbi. Ja, ja. Kom litt for sent. Ja, og så er det en sånn generasjonsting der, for jeg husker når jeg begynte i Bø i år 2000, og da var jo mange av dere, nå sier jeg dere som i dere som er en 4-5-6 år eldre enn meg, som var på vei til å avslutte sine studier, der var en del mas om Wasp. Wasp, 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 wasp. Men så gikk det bare par år, kanskje 2002, så var det ingen som snakket om Wasp mer. Så det var en sånn veldig sånn veldig, veldig sånn generasjonskløft på Wasp, synes jeg. Det var sånn veldig sånn vi som var født på fra helt sent 70 og utover 80-tallet, nei, vi hadde ikke noe forhold til det. Men dere som var tidlig 70, da var Wasp, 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 Wasp. Kan vi få Wasp på kroa? Wasp, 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 Wasp. Ja. Men det var jo en stor greie i Bø, det etter hvert skjønte jeg, blant lokalbefolkningen. Veldig mye Wasp i lokalbefolkningen. Det var litt sånn overraskende for meg at det var en så stor greie, for da, når jeg har kommet til Bø, så var jeg ikke så opptatt av dem lenger, for det var noe sånn, ja, ja, det var noe kult og sånn i gamle dager. Men der var det det. Og det magiske er jo at jeg har jo sett Wasp på kroa i Bø i 2009. Det er fantastisk. Det er fantastisk. Kom bare kun for å se Wasp. Det var jo sånn ymse kvalitet på konserten, og du kan jo se for deg en av verdens største, på en måte, band på 80-tallet der, i den sjangeren, skal spille på Lille Kroa i Bø i 2009, det er jo på et vis litt trist, hvis du skjønner. Det er fint, men trist. Ja, helt enig. De burde jo tatt en annen
karriereveien burde ikke pila burde pekt litt sånn andre sted. Men det er klart, i Norge har de alltid, har folk holdt fandamers høyt på grunn av, jeg vet ikke, det er en litt sånn merkelig greie, men Norge og Sverige tenker jeg sånn hård rock. Altså, det er en svær greie i Norge og Sverige. Man kunne dratt det med Wasp på Sweden Rock Festival, det er mye bra. Veldig bra, akkurat sånn er det. Så, og så tror jeg ikke Blackie Lawless, som jeg da tok, ble inspirert av The Poodles, til å kalle meg Rocky Flawless som vokalist. Yes. Selvsagt derifra. Så at, jeg vet ikke, han er verdens hyggeligste fyr. Jeg har mistanke om det. Så jeg skulle gjerne visst hvordan han oppførte seg backstage den, da han var på den konserten. Men det var min historie der, ja. Da skal jeg over til noen som jeg tror er veldig hyggelig. Vi skal til noe som er norsk, selvfølgelig. Nå begynner det, nå begynner det. Oi, oi. 1996 kom plata Himmeltitter av CC Cowboys. Dette bandet som jeg er veldig glad i, og som mange synes er fryktelig dølle, og når du snakker om det med gammelmannsmusikk, jeg kritiserte jo Lillos i 2000 for å bli gamle. Jeg kunne sikkert kritisert CC Cowboys ganske mange år før. Ja, det tror jeg. Men de har en egen svung hos meg til og med 96, som var det siste plata før de ble løst opp. Og så har de selvfølgelig kommet tilbake igjen, men nå, i dag er det vel faktisk bare Magnus Grønneberg igjen av original CC Cowboys, og så har han bare med seg en hel haug av andre. Uansett, på plata Himmeltitter så er det en nydelig klimperballade som heter Skolebrød i Storefri. Mm. Og den er jo produsert altså som en, den er som en fløtesaus. Det er, den kan du godt kalle kjedelig. Det skjønner jeg, hvis noen sier å fy fader og dølt. Det skjønner jeg, samtidig så er det rart med det da. Jeg synes det er veldig fin. Men det er, alle som hører på den og skal høre på spillelista vi legger ut og som sier fy faen, du får en kjedelig sak, jeg skjønner det kjempegodt, men det er rart med det, det er knyttet noe nostalgi til den. Det er ikke det at jeg noensinne har hatt det dårlig på skolen, jeg har hatt tvert imot, jeg har hatt det ganske fint på skolen egentlig de aller aller fleste årene, noen få hendelser her og der som alle bør ha, men jeg har aldri følt meg mistilpass, glidd ganske greit gjennom faglig og så videre. Men denne sangen her handler jo da om det litt motsatte, altså om de som ikke har det så greit i timen, og som gleder seg da til timen er forbi, et skolebrød i storefri, ikke sant? At det er pausene som er høydepunktet på skolen, og det er noe veldig fint i det, og så kan man jo sikkert diskutere seg blå opp om teksten er en sånn overfladisk sympatihøster, eller om han faktisk mener det og så videre. Det betyr ikke så mye. Det er en sang om skole, det er en sang om et liv på skolen som ikke nødvendigvis jeg har vært en del av, men som jeg skal ikke si at jeg reflekterte så mye over når låta kom heller, men det får jo får deg til å tenke litt at det er ikke alle nødvendigvis som glir så greit som meg, og det er jo noe fint med det, musikk som kan få deg til å tenke litt hvertfall. Så revolusjonerer du ikke verden med å skrive en sånn tekst, men jeg synes Skolebrød i Storefri med CC Cowboys, det er en veldig fin låt, en fin liten klimpresang der, og jeg har et godt forhold til den, og nå 96, ja. Den begynner å bli gammel, den er. Det er langsomt. 5-26 år, det, faktisk. Jeg anbefaler alle å høre på den, og så kan dere sende en e-post til Magnus Grønneberg og fortelle hvor dørgende kjedelig den er, eller til meg hvis jeg synes den er god. Du er sikker på at du vil ha det, den rekkefølgen. Eller du... Ja, nei, jeg har ikke hørt låta. Jeg bare prøvde å sette den på den liksom, i bakgrunnen her hos meg selv, så jeg hører at den begynner ganske stille og fredelig med en liten pettegitar, ja. Det er leirbålmateriale, og sånn etter hvert med litt sånn, kommer inn en kvinnelig korist der, og noen slappe trommer og litt sånt, og det skal liksom, kan nok si at det er litt spekulativt å lage en litt sånn halvtrist låt om de som ikke triver seg godt på skolen med et sånt arrangement. Jeg vet ikke. Eller er ektefølt? Jeg kjenner ikke Magnus Grønberg. Vi sier det er ektefølt, vi. Altså, for jeg vil jo skjøtte for meg at Magnus Grønberg, han var en av dem som
han hadde greit. Han var kul. Jeg vet ikke. Men det kan men, godt at det ikke var sånn. Det jeg kan jeg ikke uttale noe om. Jeg får skolebrød i storefri. Da får jeg egentlig sånne flasher til videregående. For da hadde vi jo faktisk kantine. I, det er første gang jeg har vært borte at vi hadde kantine. Det, sånt hadde vi ikke på ungdomsskolen eller barneskolen, for å si det sånn. Og der var det jo skolebrød. Det var Toril. Hun laget jo skolebrød fra bunnen av. Det var jo fantastisk. Og jeg husker at jeg og minner meg også om at jeg alltid var blakk. Så jeg måtte låne penger av Roy Åge bestandig. Låne med en tier. Jeg var jo har jo aldri hatt helt kontroll på den lommeboka og personlig økonomi, jeg føler det. Så det var mye låning av tiere til skolebrød, bare for å få i seg noe mat. For at jeg glemte å ta med meg matpakke. Ja! Ja, det var din historien. Du, jeg nevnte jo at, som min nummer to her da, så nevnte jeg jo at det var kanskje ikke så hardt med en gang musikken min, og beviset ligger vel i at i 1986 da, så var det største som skjedde på rockefronten, det var jo Slippery When Wet med Bon Jovi. Yes. You Give Love a Bad Name, Living on a Prayer, og så videre. Det var jo største plata for alle i 1986. Absolutt største. En del elevkvelder som har gått med til å stå og vræle i sofaen til de låtene. Men greia var jo at to år senere så kom de med oppfølgeplata New Jersey 1988. Jeg var 14 år. Jeg var fortsatt med. Jeg var fortsatt med på det kjøret. Så Bad Medicine var jo, som var åpningslåta, eller nummer to låt der, eller var åpningslåta, jeg husker ikke. Det var det tøffeste jeg visste om som 14-åring. Your love is like bad medicine. Bad medicine is what I need. Oh, your love. Den står jo. Og så har jeg hørt på denne låtene igjen i går. Og som dere skjønner, så er ikke dette en prioritert rekkefølge. Det er en kronologisk rekkefølge. Så at det er ikke snakk om beste og verste og sånt. Det her er snakk om bare en opplisting tilbake mot vår tid. Og det er jo ikke bra, Lars. Det her er jo så genetisk rock. Jo, jo, så melodimessig og alt sånt. Men når jeg begynte å snakke om radiomusikk i dag, om flat musikk og sånne ting, det går an å legge inn en liten protest og si at Bon Jovi allerede på en tida her leverte ganske generiske greier, altså. Ja. Og jeg skjønner jo hvorfor jeg etter hvert fikk sånn oppgulp av å høre John Bon Jovi kauke rundt på Bed of Roses og what the... Altså, de greierne som ble etter hvert der, det er klisse som foregikk. Jeg blir sånn, enn at jeg likte det her. Men det var jo det største som jeg hadde skrevet på buksa mi, og det ble skrevet overalt. Det var det største som var, de var jo så kul. For samtiden sin så var de sikkert det. Men sånn i historisk perspektiv så vil jeg si at dette her er ikke noe sånn høydare i musikkhistorien. Med all respekt for dere som fortsatt elsker Bon Jovi. For meg så ligger det her litt igjen i sølepytten, som en litt sånn skuffelse over det som har vært. Jeg vil da bare si det. At det går an ikke alt som nostalgi er bra, og jeg var egentlig litt sånn det var litt godt å innse da, at ikke all musikk du elsket en gang er like bra fortsatt, ikke sant? Det er ikke en automatisk greie at det som du elsket som 10-åring eller 12-åring er like bra fortsatt. Det er ikke sånn. Ble du lei deg når du fant ut at Bon Jovi ikke var så god? Jeg har vel kanskje visst det en stund, da. Så at, det er vel mer med det. Det er jo, altså, på grunn av at de har vært så populære så lenge, så har jeg på en måte visst at, vet du hva, det her de holder på med her er ikke bra. Det er ikke noe sånn kjempebra musikk, i mine ører i hvert fall. Så at, den skuffelsen ble nok liggende igjen en gang da. Men det var jo greit å få det bekreftet da. Når det er sagt, så er jo You Give Love a Bad Name og Living on a Prayer er jo veldig gode låter, poplåter. Det er ikke noe tvil om. Så det skal de ha. Men alt det andre de drev på med, som liksom skulle bygge opp under det her, og som de var litt tøffe og sånne ting, de var jo ikke tøffe. Nei, nei. Det var ikke noe tøft. Det var god image og PR da, for å selge din som litt tøffe, og så var det egentlig bare litt sånn halvdølt, men salgstall og popularitet, og kronasjer i banken, det klarte de. Og
Apropos ihjelspelt. Er det et mer ihjelspelt pop-rock-band gjennom historien? Det er ikke mange som, det er godt. I antall låter i hvert fall. Godt spurt. Og du, John Bon Jovi, han er jo i vinden, holdt jeg på å si, for meg, for jeg er ikke så glad i bandet, eller glad og glad, jeg har aldri hatt noen forhold til det, jeg kan høre på det, jeg, uten at jeg tar helt av. Men jeg sitter og ser litt nå på televisjonen på US Open i tennis. Oh. Og han var jo på tribunen, han. Når Casper Ruud vant sin semifinale, så zoomet de stadig inn på John Bon Jovi satt der. Like kjekk som for 30 år siden, bare med et grått hår i stedet for, eller hvit-grått hår i stedet for litt mer blont. Satt der og var så kjekk og fyldig i manken og smilte og så på tennis. Ja, ja, ja. Yes. Fortsatt, altså. Fortsatt, ja. 80 år? Nei, jeg gjør ikke det. Ja, 105, tror jeg. Han gjør det cirka 60, tenker jeg. Ja. Ja, holder de forresten på ennå? Ja, det tror jeg. Ja. Ja, jeg kan ikke si at det har holdt meg inne på hva de har holdt på med, altså. Men de er nok sikkert som turnerer og drar inn noen dollars. Min liste er jo ikke nødvendigvis en sånn min heller, at det går fra det dårligste til det beste, altså sånn rangert. Det er bare med kanskje graden av nostalgi eller minner, men nå på toppen så kommer det en veldig god låt, og ikke minst en låt som fram til den dag i dag, selv om det ikke lenger er skole, men jobb, har en stor rolle i mitt liv på slutten av egentlig enhver ferie, men kanskje spesielt sommerferien, siden den er lengre enn de andre. Og den heter jo rett og slett Siste sommerferie da. Den er av og med De Lillos, og den er fra plata Suser av gårde fra 1987. Mesterverket Suser av gårde, må jeg få lov å si. Det er De Lillos på sitt aller, aller beste. Min baby dro av sted, Tøff i pyjamas, Finnes det en kvinne, Johnny Fredrik, Suser av gårde, med mer. Denne låta tror jeg til og med du kjenner til, Frode. Gjør det. Den er jo toppen av slags melankolia på tampen av en lang og fin ferie med svabær og bading og på den gangen første kyss, andre kyss, kanskje første smaken av øl, en klunk brennevin for første gang, følelser, hormoner, pubertet, absolutt alt da. Jeg tror ikke bare jeg, men de før meg og de etter meg kan bruke siste sommerferie da, når ferien nærmer seg slutten, siste helgen i ferien, og sitte og høre Lars Lillo sin pipete stemme snakker om jeg står her oppe på berget og ser ut mot havet, og det er soloppgang og himmelskifte farve, og ferien min ved sjøen er slutt for denne gang. Så må det jo sies da at godeste Lars Lillo har jo hytte i Kjerringvik, som ligger vel strengt tatt kanskje i Larvik kommune, men det er jo en del av Sandefjordsfjorden. Mm. Så han har jo stått og sett ut over den nøyaktig samme skjærgården som jeg har vokst opp i. Så det gir jo en sånn ekstra en, det da, det er siste sommerferie da i sommerferien, og jeg skal lese Donald på toget hjem, og jeg er redd for at høsten kan bli slem. Det er den litt sånn deilig, naiv, det er akkurat sånn Lars Lillo skal være. Så bærer jo låta preg av å være produsert i 1987, la det ikke være noe tvil om det, men de ga jo ut en sånn 86, hæ? 86 da? 86 kanskje, sorry. Men de ga ut en sånn hva heter det for noe? Suser av gårde med Kringkastingsorkestret, nå for noen få år siden. Mm. Der er denne helt lik, men litt mer moderne, så du kan liksom høre på den da. Fantastisk låt som jeg, som jeg sa, fortsatt en dag i dag kan finne på å sette på slutten av en lang og god ferie, for å sitte og, ja, hva skal man si, mimre litt, eller få en liten sånn dipp før hverdagen slår inn igjen. Vakkert. Jeg blir først og fremst sånn misunnelig på dere som er vokst opp i skjærgården, for at noe sånt, det er jo eksotisk for meg, men det er så fint når man er i en skjærgård, så noe sånt har jeg aldri hatt, men jeg blir alltid sånn, jeg tror jeg egentlig burde ha vokst opp i en skjærgård, for å si det sånn,
i hvert fall hatt en hytte der. Det har jeg heller ikke hatt. Og så, når man fanger den der, den melankolien der da, som han gjør den teksten der, som passer veldig godt, og han var nok ikke den tøffeste gutten i klassen, sånn sett. Så når han frykter at høsten skal bli slem, så skjønner jo, man skjønner jo hva det er som, hva som venter den, kanskje. Helt rett, og du... Bare for å si det, beklager at jeg sa 87 hele veien, for det er 86, sent 86, november 86, så det er den, jeg var litt i ammetåka i 86, for da ble søstra mi født, Marte. Så det, hva som skjedde i 86-87, det er litt vanskelig for meg, for det var en veldig hektisk småbarnstid i mitt hus. Fryktelig dårlig unnskyldning. Det kommer faktafeil i 2022. Men ok, vi godtar den. Du har nok å gå på, Lars. Takk. Ja, men det var fint. Jeg hopper jo glatt over noen år her nå, tenker jeg, for jeg har jo snakket om altså, ting med skole å gjøre. Van Halen, for eksempel, stor greie på videregående. Jeg har så vidt nevnt, jeg nevnte jo noe Bon Jovi, som var ungdomsskolen, og jeg nevnte Run DMC, som i forbifart da. Men jeg tenkte jeg skulle hoppe til da jeg begynte på folkehøyskole, i 1995. Da var jeg... 21 år, eller 21 da, som jeg også sier. Da har jeg vært allerede rukket og vært et lite halvår i Trondheim, og et år i militæret i Fredrikstad. Så jeg var ferdigstudert. Ikke, i det hele tatt. Og så har jeg rukket og vært hjemme, værende, arbeidsledig et halvår i Grong. Men jeg fikk sånn utplassering på nærradion, og var daglig leder i Radio Grong. Radio Grong varer i veldig få år, men det var veldig kult da det foregikk. Så det her var mitt første møte med radio og mikrofoner og sånne ting, og det er helt utrolig hva vi fikk det, og jeg fikk det. Jeg fikk sånn smaken på nærradio, nemlig i, tror jeg kanskje har nevnt, at i Fredrikstad, da vi hadde sånn soldatradio. På Radio 1 så hadde jeg en time i uka der det var satt av til at noen soldater kunne komme og ha radioprogram, og det er og kompisen min Tom fra Tønsberg, vi ble kjørt dit, hadde radioprogram der vi, gudene vet hva vi snakket om, men det var bare ræl. Men den der følelsen av å snakke til masse folk og sitte og snakke i mikrofon sånn som vi gjør nå, den ble sett av da. Så da sneket jeg meg inn i nærradion hjemme, spilte musikken jeg ville, satte på, spilte inn, der hadde vi sånn, skulle musikken gå gjennom hele døgnet, ikke sant? Så at vi, og musikken ble spilt inn på videokassetter, som bare gikk på sånn, ble spolet tilbake og begynte på nytt. Det var egentlig ganske genialt. Men det har ikke noe med egentlig det jeg skulle snakke om. Men poenget var at høsten 95 da, så begynte jeg på Solbakken Folkehøyskole på Skarnes i Nord-Odalen. Sånn revy- og teaterfolkehøyskole. Og jeg kikket litt på 1995 da, hvor mye musikk jeg kjøpte året. Det var helt enormt. Fordi at da har jeg vært i militæret, som sagt. Jeg har sparet opp egentlig ganske mye penger i løpet av året. Det var jo ikke mye penger vi fikk, men vi fikk jo kost og logi. Så det lille vi fikk utbetalt, det gikk jo på sparekonto. For jeg hadde et mål om å kjøpe med stereoanlegg. Og det gjorde jeg. Jeg kjøpte meg Dali høytalere, svære greier, og noen Denon forsterker og CD-spiller. Ai, ai, ai. Så det var, og farmora mi bodde jo i sokkelleiligheten. Og hun var jo pensjonert. Så hun måtte jo høre på det her, satt hjemme og dundra Paradise Lost og sånn. Det var jo så, men det var jo så lytt. Og det var nesten ikke protest. Jeg skjønner ikke for noen snille familiemedlemmer. Og jeg ble tok over den stua. Jeg ble plassert alt det ut. Så frekt, vet du. Men i hvert fall, når jeg begynte da på folkeskolen på Skarnes der, så kjøpte jeg, akkurat kjøpt to platter. Eller det skjedde i den perioden der. Det ene var Dream Theater med Images and Words fra 1992. Som jeg hørte i Gjerd. Jeg var da... Jeg var jo inne i progg-perioden, men ikke sant? Hørte en del på progg. Dream Theater er jo selve progg-metal-bandet som gikk foran alle, og var kjempesuksess med den platen der. Fortsatt synes jeg det her er en veldig bra plate, veldig gode melodier og
helt enormt bra spilt. Og så ble de jo selvsagt et dølt band som bare onanerer instrumentene sine opp og ned i mente, med noen gode innslag. Men de har jo... Jeg får fortsatt det, Lars, som i Spotify Release Radar, så får jeg så dukker opp en ny låt fra Dream Theater, og det alltid et live-opptak, sånn som vi har snakket om før. Sånn er fucking live-opptak fra 1991 utlegg. Nei, jeg trengte ikke Dream Theater. Slutt! Slutt med å tulle! Fuck off! Dere har tatt opp alle konsertene dere har spilt i 35 år, og så skal dere gi ut dem en etter en. Nei, takk. Men jeg var veldig glad i det, og så hadde de allerede da en plate som heter Live at the Marquee, som de tror kanskje kom i 1995, som var en del av litt eldre låter og de nye låtene som jeg ikke hørte på da. Men det var en sånn EP-størrelse på. Så jeg hørte masse på Dream Theater akkurat i den høsten der, og det er jo de to av de beste årene i mitt liv da, det er folkeskoleåret. Jeg fant meg endelig meg selv, fikk utviklet det jeg hadde av skuespillertalent, sangtalent, lærte så mye om sånne ting, men jeg lærte masse om meg selv og fikk gode venner for livet egentlig, som hvis jeg møter dem nå, så er det like sterke bånd, tror jeg, som det var da, som mange ikke har sett på 30 år snart, 25 år i hvert fall. Det er så veldig stor greie. Det er andre plata som jeg husker veldig godt. Ved siden av at kompisen min, Yngva, spilte mye til Lillos, da, The Smashing Pumpkins og The Melancholy and The Infinite Sadness om den høsten. Utrolig bra dobbelplate, som den dag i dag både minner meg om den tiden der, men som også er veldig bra, rett og slett. Vi har så vidt snakket om The Smashing Pumpkins før, da. Så det er egentlig min topp 1. Det er den der høsten 1995, skolestart, helt ny plass, går på folkeskole, har ikke noe kontakt egentlig med omverden i den forstanden at du er nå på det tunet der, og de bygget der, går kanskje ned til Skarnes, som er 1,5 til 2 kilometer, for å kjøpe smågodt til fredagskveld. That's it. Får seg mobiltelefon for første gang den høsten her, gratis snakking i helga, gå ut på tuner og snakke med mamma i stedet for å være på betalings telefonautomaten i gangen. Ja, masse sånne minner rundt det da, en veldig minnerik tid, og den musikken minner meg om det da. Det var min nummer 1. Det var en veldig god nummer 1. Vi har jo snakket litt om Smashing Pumpkins før. Dream Theater har vi vel ikke nevnt så veldig store åndedrag, men jeg kom på en ting nå, for det er jo også et band som har sklidt litt unna meg, men som jeg forstår at jeg må sette meg litt ned og høre på. Og det begynte jeg med, Frode. Ja. Det er ganske gøy, uavhengig av deg, for noen få uker siden. Yes. For her på Øysløbø så har vi jo velforeningen bygd en frisbeegolfbane. Jeg har blitt veldig ivrig til å spille frisbeegolf, og det har jo flere i bygda. Og da har vi blitt sånn fra 13-14-åringene, og de eldste er pensjonisterne som nå er type 70. Og så gikk vi og spilte, og det er jo i motsetning til Midt-Norge, jeg vet vi ikke skal snakke mye om det, for du blir deprimert, men det er noe som heter sommer her sør, og da går vi i det som heter T-skjorte. Et slags konsept der man har en kortarma. Og bodbøsterne, jeg husker det her. Men, og da har jeg denne Pink Floyd-tatoveringen på min underarm, som da han ene, som jeg egentlig ikke har tenkt på, er så veldig glad i musikk i det hele tatt. Han har bare ikke slått meg som det. Han ene som er blitt pensjonist nå. Og så sier han, men du, det er jo Pink Floyd. Så sier jeg, ja, det var først når jeg så det, sånn. Er du glad i Pink Floyd? Sier han, ja, jeg hadde vel ikke tatovert Pink Floyd hvis ikke jeg var spesielt. Nei, det var et godt poeng. Nei, han elsket Pink Floyd. Og så begynte vi å snakke musikk. Der etter en runde frisbeegolf. Og så sa han jo, ja, men hører du noe på Dream Theater? Sier han. Så sier han, nei, det gjør jeg søren ikke, men det må jeg få gjort. Og da var han, vet du, for han elsker jo gammel progg, for altså gammel Pink Floyd er jo også i den proggete delen, ikke sant? Så da ble jo dette et lokalt tips fra rett oppe i gata her om å sjekke ut da Dream Theater. Er ikke det fantastisk? Det var nydelig. Bedre kan det ikke bli gjort, altså, av en, jeg håper å si, gammel mann i gåsetegn, som jeg da går og spiller frisbeegolf med, og som plutselig viser seg å være et musikalsk type
egentlig alt fra 70-tallet utover, da. Men, ja. Men med noen sånne høydere i progens verden som man måtte dra fram, så jeg måtte hjemme og hjemmelekse. Så jeg har begynt å høre på de. Jeg har ikke helt konkludert ennå, men da vet jeg at jeg skal på de tidlige albumene i hvert fall. Ja, det vil jeg jo si. Images and Words er jo den beste, det er uten tvil. Så, ja. Og så er vel mange, har det kommet noen utover 90-tallet som regnes som bra av kjennerne. Men det er jo ganske, det er jo langvarige greier. Og det er mye, han vokalisten er jo litt smak og behag. Etter hvert som han blir eldre, så blir det bare mer og mer gammelmannsvibrato på greiene som foregår. Så det kan være veldig slitsomt. Men det er musikalsk, altså teknisk sett, så er jo noe av det her ypperste du kan høre på. Så hvis du skal høre de beste progerne spille på best mulig vis, så er jo gjengen her. Jeg hørte masse på Change of Seasons også fra 1995, som var en slags sånn halvt album, men som er ganske lang, for ene låta her er jo 23 minutter lang, åpningslåta Change of Seasons, som jeg likte veldig godt også. For det kan du jo sånn sett holde imot Dream Theater, er jo sånn som når jeg da kom hjem etter å prate om han, ivrig, skal sette meg ned og begynne å høre på. Det er jo ikke så lett tilgjengelig, det er jo ikke, du får ikke et sånt anslag, og, så, og det liker jeg eller ikke. Dette må du bare bruke tida på å komme deg inn i, så du, innimellom middagslaging og legging av barn og lekser, og, så jeg må bare finne meg en liten sånn oase der jeg kan sette meg ned, så det lukter litt sånn vinter, ja. Ikke ut og gjøre noe, sitte bare og høre på med noe god lyd på høytalerne og noe godt i glasset, og så bare høre meg gjennom litt, sette et par timer eller mer. Og så igjen, begynn på Images and Words, for det er jo definitivt det albumet med mest tilgjengelige melodier og låter. Det er med litt sånn halvkommers. Altså, det er liksom, de hadde jo en liksom halvhit, tror jeg, med Pull Me Under der. Så at da er det innenfor, og så har de en sånn ballade og sånne greier som er ikke sant, 1992, da har vi akkurat på vei ut av puldrocken og power ballads perioden, så de er akkurat i skjæringspunktet der, til at det liksom og så blir det jo mer og mer jukking utover, føler jeg, der man blir, ser mer og mer innover ræva si, så og det er jo ingen det vil apropos kredd, som vi har snakket om før. Det er ikke mye kredible musikkkritikere der ute som ville anerkjent at de likte Dream Theater. Og jeg har jo sett anmeldelser. Jeg har sett Dream Theater her i Trondheim faktisk. For ikke mange år siden. For jeg tenkte, nå må jeg se dem da, når de først kommer hit. Og det var sittekonsert. Og ja, det var jo bra i forhold til hvem det var. Men jeg visste jo hva jeg gikk til, og det var jo også litt kjedelig, ja, hvis du skjønner. Ja, men det er de som elsker Dream Theater, de elsker dem også. Da er det snakk om fanatisme, nesten. Så han, kompisen din her, han er nok kanskje litt mer enn Leia der, da. Det kan godt være. Jeg tror kanskje jeg skal få spilt med den i morgen igjen, for da har vi ukesgolf igjen, så da kan vi prate litt mer om Dream Theater. Da kan jeg si at min mann i podcastbransjen, Frode, er en fella. Så nå, du kan komme nedover, så kan dere to få et hjørne i stua mi, så kan dere sitte og prate om Dream Theater, mens vi andre snakker om Kiss og andre gode band. Ja, jeg kan jo bare bidra med mellom 1992 og 1995, så at det... Jo, men da har du første halvdel av kvelden, i hvert fall. Ja, ikke sant? Ja, men bra, Lars. Vi kom oss gjennom denne episoden her også. Helt utrolig. Jeg var litt usikker på om vi kunne klare å få til det her. Vi spiller jo inn her en søndag formiddag også, så det er jo... Jeg trodde ikke hjernen min var i form, men når du dukker opp på skjermen min, Lars, så skjer det et eller annet i kroppen min. Snakketøyet settes i gang, tankene settes i gang. Ja, det blir god stemning. I like måte, Frode. Ja, for de som ikke vet det, vi startet altså i sendingen klokka 10.05 på en søndag morgen. Det er alt for dere der ute, kjære lyttere. Absolutt. Da tror jeg vi bare avslutter her, og nå Lars, og så gjør vi som vi pleier, og si høres neste gang, Lars. Høres neste gang, Frode.